faen, altså. Jeg skal kravle I det jævla blodet igjen. Fy til helvete. Fy faen! Det seriøst. Seriøst, det skvatt, ass. Altså. Jeg skvatt av deg. Ja, men faen, jeg sto oppe på blodet, og så sprengte jeg, vet du. Fy faen, jeg fikk helt noia. Å, fy faen. Nå jeg møtte stål. Å, fy faen. Å, herregud. Å, fy faen. Å, hvordan trykker jeg igjen? Å, fy faen. Jeg skvetter ikke av spillet, jeg skvetter av deg, ja. Ja, men seriøst, det var noia, ass. Ja, når du bare begynte å skrike, det var helt sykt. Ja, men når jeg uploader videoen etterpå, så kommer du til å se hva jeg gikk gjennom der. Det var tre... Jeg skvatt at du blåste I mikken.